det stedet der alt oppstår. Det som ser ut gjennom disse to øynene, det er ikke kroppen min. Det som ser, det er bevisstheten som er til stede, som observerer. Som legger merke til. Det er ikke kroppen din. Bevisstheten, den kan se 360 grader. Den kan fange om alt. Fordi den er en del av alt. Som er koblet til alt. Den er koblet til bevisstheten. Kroppen er et instrument. Bevisstheten snakker gjennom. Men du er ikke begrenset av din kropp. Kroppen er i deg. Du er ikke i kroppen. Det er akkurat som du er ikke begrenset til din lille tå. Hvis du tar bort lilletåen din, så eksisterer du veldig bra. Du kan til og med nesten ta bort hele kroppen. Folk lever uten armer og bein. Fordi kroppen har ikke noe med hvor stor tilstedeværelse du har. Fordi det har ikke noe med kroppen å gjøre. Kroppen er noe du kan snakke gjennom. Men det har ingenting med hvem du er å gjøre. Kroppen er et sted hvor du kan erfare at gleden oppstår. Fordi gleden oppstår. Det har ikke noe med deg å gjøre. Det er ikke din glede. Glede oppstår. Sinne oppstår. Sinne kan være her og nå. Men det har ikke noe med deg å gjøre. Du kan si sorg er her. Men det har ikke noe med deg å gjøre. Det er aldri et deg. Selv når vi kanskje tenker at nå skal jeg overgi meg til noe større enn meg selv. Men det er bare en gigantisk illusjon. Fordi det går ikke an å overgi seg til noe som ikke er der i utgangspunktet. Den overgivelsen, den er bare en mental konstruksjon. Som tenker tanken overgivelse. Men overgivelse kan ikke skje mentalt. Men overgivelse kan skje i feltet ditt. Og når overgivelse oppstår i feltet ditt, ja, da faller sinnet ditt til ro. Så hvis du kan begynne å identifisere deg med det du egentlig er. Du er ren bevissthet. Du er ikke begrenset til denne kroppen. Når du kan identifisere deg med det, kan du si glede oppstår. Sinne oppstår. Du kan være vitne til det som oppstår i kroppen. Det som oppstår i energien. Den stillheten som er bakenfor. Å være vitne til det som oppstår i feltet, det er å være til stede. Uten å identifisere seg med det. For hvis du tror at det er et jeg her. Jeg er glad, eller jeg er sint. Og begynner å skape mange tanker. Ja, da lager du en film. Det blir som en virtuell virkelighet. Du skaper en film om noe. Du lager et skript om noe.
Når du begynner å lage tankerekker om noe, så er det bare en slags forutinntatthet. Det er bare en drøm. Du projiserer en drøm om at kanskje noe er på en spesiell måte. Da lager man en historie. Og det er å være et sovende menneske. Det er å forholde seg til en virkelighet som ikke eksisterer. Men å være her og nå, å være vitne til det som oppstår her og nå, da kan klarhet oppstå. For når du hever vibrasjonen til bevisstheten din, så vil det oppstå mer klarhet. Det vil oppstå mer ro. Det vil oppstå mer kjærlighet. Og det vil oppstå mer glede. Fordi du selv skaper et felt av høy vibrasjon, hvor erfaringer kan oppstå. Men det har ikke noe med deg å gjøre. Universet er helt upersonlig. Det består av kjærlighet, årsak og virkning. Universet har alltid vært personlig, upersonlig. Det er ett jeg, det er én Gud, og det er én kraft. Som er i blomster og trær og busker. Alt som er rundt deg, alt som lever, er denne bevisstheten, denne intelligensen. Det er ikke noe personlig. Smerten ligger i det å ta ting personlig. Når vi begynner å identifisere oss med det som skjer rundt oss, så skaper vi mye smerter og traumer. Så vi må avidentifisere oss med oss selv og si smerte oppstår. Og når smerten oppstår, så kan så er det ikke sånn at vi skal fornekte at smerte oppstår. Og si for eksempel nei, nei, jeg er ikke denne kroppen, så jeg kjenner ikke på smerte. Nei, det er totalt feil. Det er ikke sånn det er. Når smerte oppstår, så må man smerten få lov til å leves ut. Fordi smerten er en energi som har satt seg fast i feltet, og den må få lov til å leves ut. Om det trengs å gråtes, så må det gråtes. Men ikke si 'det er min smerte', eller 'jeg er smerten', for det er feil. Når gleden kommer, når gleden bobler opp, så kjenn på gleden. Men vit at gleden, den oppstår som en konsekvens av at du lar feltet ditt være i fred. Du bruker ikke tankene dine på å skape drømmer og skape historier som ikke eksisterer. Du er til stede her og nå. Fordi universet tar seg av alt. Det eneste du må gjøre i din hverdag er å ta de stegene som oppstår i øyeblikket. Gjøre de gjøremålene som oppstår i øyeblikket. Her og nå. Gjør det som praktisk dukker opp at du skal gjøre her og nå, og så legg det vekk. Ikke gå og tenk på det. Ikke gå og tenk på fortiden. Ikke gå og tenk på fremtiden. Ikke gå og kverne på det. For hvis du klarer å la være, da vil veien oppstå av seg selv. På den beste og mest geniale måten. Den vil presentere seg for deg, utfolde seg for deg, og du tiltrekker deg opplevelser og erfaringer. For alt du skal foreta deg, det vil oppstå i feltet ditt. Helt naturlig. Klarhet vil oppstå. Jo mer du klarer å ikke identifisere deg med et falskt jeg, men identifisere deg med bevissthet, tilstedeværelse, vær bakenfor, vær vitne. Og til slutt, når bevisstheten våkner opp til seg selv gjennom kroppen, gjennom ditt felt,
så vil det ikke lenger være et konsept av å være en betrakter. For da forsvinner også betrakteren. Og da vil du bare være en del av alt. Uten å tenke at du er en del av alt. Du bare er en del av alt. Akkurat som et tre bare er en del av alt, uten å tenke at det er en del av alt. Og alt som oppstår i feltet vil være helt upersonlig. Da er du fri. Da er du 100% fri. Så der ligger billetten til friheten din. Koble seg fra dualiteten. Det at det er to, det at det er selve og at det er et jeg. Nei, det er ikke noe jeg og et selv. Det er bare et selv. En kraft. For her på jorden så oppleves dualiteten veldig sterkt. Fordi vi skal erfare kontrastene i det å leve. Vi kan ikke sette pris på varmen hvis ikke vi har opplevd kulden. Vi har lys og vi har mørke. Og vi har varmt og vi har kaldt, surt og søtt. Du har kontrastene. Og vi har glede og vi har sorg. Men så lenge vi er fanget av dualiteten, så søker vi bare det søte, det lette. Vi prøver å kontrollere livet. Fordi vi tror det er et jeg bak spakene. Så går vi i fella og velger smerten i dualiteten, i stedet for å ta imot livet sånn som det er. Akseptere alt uten å ta noe personlig. Men gleden og friheten, den er nærmere enn du tror. Gleden og friheten er her, akkurat nå. I det øyeblikket du dropper tilknytningen til personligheten, dette jeget som du tror du er, og tillater bevisstheten å være i deg, rundt deg. Og du er betrakteren som er til stede hele veien. Så lover jeg at du kan oppleve frihet her og nå. Akkurat i dette øyeblikket her kan du droppe alt. Alle falske overbevisninger. Du kan være fri her og nå. Det potensialet har du. Gi slipp på dine tanker. Du er ingen av disse tingene. Prøv å være med familien din. Prøv å være med deg selv uten at du setter et jeg foran. Jeg er sulten. Jeg er tørst. Jeg gråter. Jeg ler. Jeg er deprimert, men forhold deg til at sult oppstår, spising oppstår, glede oppstår og tristhet oppstår. Når du finner veien igjennom og skjønner at du er en fantastisk formidler av et fantastisk bevissthet, som du aldri har vært separert fra. Du har faktisk aldri vært alene. Du kan ikke være alene. Du er bare et stort kjærlighetsfelt, en bevissthet, en tilstedeværelse. Da vil frihet oppstå. Da vil glede oppstå. Og da vil klarhet oppstå. Det ønsker jeg for deg. Jeg ønsker deg den nydeligste dagen, eller den flotteste natten. Takk for at du lyttet på denne videoen. Så høres vi snart igjen. Med lys i hjertet til deg, fra meg.